Heimsma 11. Burðardyggir og lingar. Det I heimsins størbøyen ein ser hins størsta boskaparlige vøkstren, og til eisning bøyenon at dolkingen allerstørst. Negg borsterkast, dolka luft og hø orskonusla. Korstene leida negg faksar til bøyener for å få arbeid, utbyggving og vi vån om å få et bedre liv. Hetta merker helmengren av heimsins utbygging i det bøyarbyggvar og talevekser. Utan mån til om man velger bygg i en bøye eller en bøylinje, skal man kunne bygge trygt og i en bostad, og i regnar til bostad. Men dette blir meire og meire avbjørende tar vi bygge tattere og tattere sammen. Det kan virka fire at bøyer gjerast åtrydger og helseskeiler av bolagas støy. Avbjørningen vi negg folk bygge tatt sammen skal løsast ved å gjøre bøyerskipaner og skipa av menning såleis av folk og i stedet fire få nåte 4 måneder som bøyerløyv eisne hevisser som til dømes adgang til allmenna ferslo, god størv og grøn økje, virknar avfallsskipaner og et rukt metnarløyv. Heimsma 11 snur seg om å gjøre begge bøyer, bøylingar og bosettingar til god stø av bolagastøy. Det merker at bostadene skulle være faunande, tryggjer, motståfører og burðardyggir. Hetta kan merke at folk ikke byggva i fadaga bøylingon, at man kan genga tryggur av gøtnen kvölde, at bygningar av gåar gøske og at folk har råd av byggva dem. Det kan eisen merke at luften som et and ui okkom ikke eitra og at bøyren tryggjar imot natur og vandokkom. Og i det 33 størbøyer i heimenon vi iver 20 millioner i byggvun. Men langt i 2012 vantande at taler vakse til ikke minne enn 48 størbøyer. Kanningar viser at store bøyener og folkevokstren ikke einans en trobladj for de som enda vi har byggva i fadaga bøylingon. Det en trobladj at større bøyener vera, større ver ojavn i bøynon. Folkevokster hever lindet til å føre øktan kriminalitet, lagre liv i alder og helsetrobelagar visser. Og det konger ut i lusgaskene til folket og boskapen til bøyene. Om hette ikke vil handferdig av rattan holdt, før det viser at enn flere folk i framtøyene færre bolagast i fadaga bøylingon og ojavn i bøyene økest. Et dømi gåa bøyarskipan Tokyo, heimsins største bøyer. De hovast bøyren sera staurer luftdolkingen, larmeren, fersleroleidjen og kriminaliteteren minne, og flere grøn økje og et godt jaddenbreidarnet samabore vi størbøyer som til dømes Mumbai, New York og Sao Paulo. Bøyer kunne være en av standanstø som ofte meir vi på brøydingar og tattar kunne fremja brøydingar enn et helt land kan. Tøy kunne vi vel hava høyar vantaner til at heimsins store bøyer vi burðardyggum løsnon og hagre livstøye visa vegin til hvordan vi noa heimsmål. Og i hesun strøynon stender ikke heimsmål einsamalt og saman kunne de brøyda heimen. Om du vilt vita meira, kanst du vidja læringssyna snar.fo/heimsmål.